Da er vi tilbake. Ja. Da er vi klare for Stabæk mot Mjøndalen. Nei, altså, vi har klar arbeidsfordeling, men det har kommet oss for øret at det er fullstendig skjevfordeling i ressurser. Vi er en arbeiderklubb, vi har ikke PlayStation hjemme, men typisk Oslo Vest, jeg har fått vite at det har en Ola. Jeg er ikke fra Oslo Vest. Slutt å mumle, Ola. Det er ingen som hører hva du sier. Jeg er ikke fra Oslo Vest. Altså, hvor du fra, samme hva, det, vi vet begge hva du representerer. Og kan du svare på spørsmålet? Ja eller nei, har du en PlayStation hjemme? Ingen kommentar? Ja, det svarer nok, det svarer nok. Det har rett og slett vært en del sånn skittne triks, og det er vi veldig klar over. Så derfor så vi oss tidlig nødt til å fordele oppgaven her. Jeg tar en slags managerrolle, mens Mathias er reindyrket utøver. Skal vi være kyniske, eller hva tenker du? Selvfølgelig skal vi det. Ja, da er vi klare for Stabæk mot Mjøndalen. Drakta, ikke helt riktig. Ikke? Nei, borte drakta, har ikke knapp. Det så litt styggere ut enn det kanskje var. Oi, jeg trygg med ballene der. Oi, det var med, ja. Se. Synd! Ja, nok om det. Ett oppgjør er to kamper før jeg vil kjøpe. Fyll på i boks! Kom igjen da! Fyll på! Her! Kom igjen nå, Mathias! Kom igjen nå! Touch. Man må si, jeg har vært snillig på farten til Gauset. Ja, det er jo 285-rated at han har fått såpass god fart. Og her kommer Stabæk gjennom, og en strålende. Ser du hvor farlig det er med ballmess? Ja, men... Det er akkurat samme som vi gjorde på ordentlig. Livsfarlig blir du redd av en George. Roas, du skal ikke gjøre, slutt å gjøre dumme balltak. Jeg er for stressa. Du er for stressa! Jeg er helt rolig! Det er et sammenhengende Stabæk-angrep, den kampen her. Ja, nå er vi... Ja. Se her du, Mathias. Det der går ikke, Bruce. Og så står det! Hørte meg et par, eller? Så er jeg ikke skikkelig kassa der. Det er så lett, så lett, så lett her. Bare sett den rett opp der! Brusen, ja! Men altså 1-0 til Mjøndalen og Mathias Fredriksen. Nei! Det kan fort utvikles nå, og så er det straffet der! Nei! Ikke begynn! Ikke begynn! Bare stå. Det er straffet. Hæ? Det der er ikke straffet! Jeg er veldig uenig i at det er straffet her, Jausset. Åh, det er det billigste jeg har sett i mitt liv! Det er billig. Her kommer straffen. Skal du skru av den hjelpemarkøren da? Ja, der ser vi ut! Der ser vi ut! Prøver seg på en deilig panenka der, Brynnesen. Det er så dum! Nei, for en idiot! Se her bakrom. Og der kommer Mjøndalen igjen. Han er... Ja. Kom med han da! Absolutt. Og her kommer Fredriksen igjen. Skal du straffe Stabæk nok en gang? Hvis det her blir 2-0 nå. Bra. Altså, nå er du i form. Ja, nå er du rå, altså. Nå er du rå. Se på Nola, hvor suren ser ut. Hæ? Se hvor suren ser ut. Helt utrolig. For et surtrin han er. Dette er bra spill, vet du. Det går fort, da. Ja, det går fort, og da henger de ikke med. Dette vet vi. Det er vi som bestemmer, sant? Se her da, er Mjøndalen som skal kontre. Åh, se her! Bare hva? Og så! Det er så bra satt her, vet du. Så var det dette med high five, så hygiene da, gutter. Det rører så grita. Det er ikke en, da. Bratter ut for Brynnelsen og Stabæk. Og det er offside. Oh, er dette dommer! Åk offside. Igjen, altså! Igjen! Hvem er så dømme? Er den roet så gøy? Det ser sånn ut. Skal ikke få noe, altså, hæ? Sett maket til solbrøstoffet. Minner meg om litt den der tiraden til Gaustad i fjor. Ja. Yes! Ikke hånd og snedde! Det går ikke hånd og snedde! Hva er så skjer? Etter å ligge nede... Med venstre fra Liseth der, hvem hadde trodd det? Klinker ned. Ja, det har jo ikke skjedd en gang på treningen, du trent sammen i over et år nå. Men det skjer i kamp, og tar det frem i kamp. Ja, 0-3.
Der det Jamon Stabæk. Og nå da skal de få reduseringen sin. Der sitter han. Det nydelig satt. Ikke en mine fra Ola Brynildsen. Han sulten på mer. Det kan skje. Det kan skje altså. Vi kan ikke forvente å holde nullen mot et lag som Stabæk. Ut på høyrekanten. Holdt ballen litt ekstra lenge med han. Og så kommer Mjøndalen! Vi gir litt, og så har vi resten. Ja, vi la smake det. Vi la tro at han kan få. Men han får ikke. Han får ikke. Og det måler venstre igjen. Og der ligger det ute. Og sprell i lufta. Sjanseløs. Dette ebber ut i 4-1-seier til Mjøndalen. Så kanskje jeg kan takke for kampen. Se Gausen er borte her og vil takke, ikke sant? Hanke sånn så vidt gidder løfte neven, liksom sånn. For å ha blitt kledd av 4-1. Da var det hjemmebane også, om ikke tok helt feil. Så, nei, det der det er pinlig, rett og slett. Det er pinlig oppførsel, og det er pinlig spilt. Og det er en seier for fotballen, rett og slett. Nå er det Hugo Vetlesen som skal få prøve seg mot Mathias Fredriksen. Skal ikke plage på alt, selv om det er fristende. For dette er forferdelig nivå på dømingen. Sånn sett så er spillet utrolig realistisk. Kommentert? Eirik? Ikke mye å takle der. Hilsen fysio. Ja, Eirik Pettersen, ja. Ja, og der skår jo Stabæk faktisk. Er Eirik Pettersen inne på YouTube? Ja. I all verden. Ja, da er jeg bare å hilse til... Erik, hyggelig at han er inn og ser på. Han mener at Fredriksen burde satse på FIFA. Vel, nå er det 1-0 da, til Stabæk. Fryktelig avslutning fra Vetlesen. Fordel for Mjøndalen, det Gauseth som ligger nede. Oi, se her da! Nei, nei, løkke! Kan du bare legge den inn? Tony er elendig luft. Nei, det går jo ikke ut. Han har jo spenst som en steikepanne. Mellomtiden så skal vi finne ut om Jøndalen klarer å holde på ledelsen mot Stabæk, og her kommer hun på kant, og her kommer Østen inn! Åh, så er det inn! Ja da! Den sitter nå til! Det er så mye av grepa som gjør oss fra sidelinja, og vi må ikke glemme det! Her er det, altså det er jo fantastisk spill på banen, men vi må ikke glemme det som skjer på sidelinja, men den avgjørende byttene der, og det formasjonsbytte, de har vi fått payoff for det! Oi, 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 altså! Det er frekt veggspill med stolpen der. Altså det... Nei. Går i sirup? Ja, det gjør det. Og det er ingen grunn til at det skal gjøre det, for jeg har nettopp kommet inn. Vi skal ha friske bein. Ferske bein. Ja. Faen! Konsentrer deg litt om spillet du, i stedet for å være så... Faen! Ja, i stedet for å være så jævla vittig. Om det er friske bein eller ferske bein, det skal du bare gi faen i. Utfør jobben din, sant? Skal du prøve siste tid? Nei, det skal jeg ikke. Skal jeg ikke prøve det? Så kan vi straks konkludere med en... Ganske oppvisende 6-2 seier til Mjøndalen over Stabæk. Det er... Nei, det ble feil. 5-3. 5-3. 5-3. 5-3, ja. Jeg kan starte med deg da, som er trener, Christian. Hva vil du si? Hvor mye skyldes deg? Ja, altså, det er jo vi som tar ut laget, setter opp formasjonen og sørger for det meste rundt det praktiske, men samtidig så kan jeg ikke ta all ære. Mathias har forberedt seg ekstremt godt, jobbet med de arbeidsoppgavene jeg har, og utfører dette her eksemplarisk. Så det er klart, det er en glede og det er en ære for meg å ha sånne spillere i stallen min, og det er flere av dem. Så det Stabæk kommer opp med, det er selvfølgelig alt for svagt. Jeg har vært med på treninger i FIFA i Mjøndalen, som har holdt et mye høyere nivå enn det vi møtte i dag. Jeg har fortsatt mye å jobbe med. Jeg spiller mot folk som er så gamle at de var med på det første FIFA, så da blir det vanskelig. Det ble skåret et mål også fra Mjøndalen med Christian Gauseth på FIFA faktisk. Jeg lurer på om vi har reprisa det her. Veldig typisk Gauseth-mål. Kan du ta oss gjennom det, Christian? Ja, det er et lekkert kombinasjonsspill, og så drar jeg meg forbi en vanlig banken med venstre oppe i vinkelen, som jeg pleier. Og det er jo artig da at man ser at de har klart å være så nøyaktig når de har laget FIFA nå i denne utgaven her, at de selv får med sånne små detaljer der, for de bøyer meg ofte litt frem i det liksom skyter ballen opp i vinkelen. Så det der er meget godt arbeid, og jeg har bare lyst til å adressere den lille detaljen som guttene i blått her sier, med at de valgte, kunne ikke velge små spillere for det som var så viktig. Det der er en sånn typisk sånn norsk fotballuttalelse, og jeg er veldig skuffet over å høre det.
Vi valgte både Mathias Fredriksen og Tony Brockmann på kantene. Vi har Stian Osmundsen, for vi er interessert i å spille fotball. Vi kjørte på de lave. Vi kjørte på de lave, vi dyrka ferdighetene, for vi synes det er viktigere enn nødvendigvis hvor stor de er. Det var viktig for oss. Hvor god er du? Det er det som er fokusert på i vårt lag, fremfor hvor høy du er. Det synes jeg er veldig rart å høre, og i hvert fall fra folk som i det virkelige liv er ganske lav begge to. Nei, altså, dette var noe Ola tenkte, og ikke jeg. Og du så hvordan det gikk med meg, så, ja. Stakkars Ola, han fikk det tøft, men over to kamper hadde jeg tatt dette, men dessverre, Ola, vi... Jeg må bare gratulere Christian Gauseth med det siste og eneste målet han kommer til å score i resten av karrieren sin. Oi, altså, ja. Jeg husker at jeg skårte mot dere sist. Og dette her, Ola, dette her var bare starten på paybacken, for det smilet du ga meg i mixzone etter at dere vant sist når kampen der. Dette her er første avdrag, og det kommer mer. Tro meg.